God morgen. Klokka 6. Om morgenen jeg er litt trøtt. Men i dag så skal jeg til Oslo. Og jeg er ikke så veldig pratsom når jeg er så tidlig på morgenen. Men uansett, velkommen til en ny vlogg. Jeg må nå begynne å pakke litt og begynne å stelle meg. Jeg skal dra klokka 7:30. Så håper jeg dere vil bli med på dagens video. Nøyaktig 20 minutter til jeg skal dra, eller til jeg blir hentet, og så skal vi på toget. Jeg og venninne, altså, vi skal på toget og kjøre til Oslo. Da venter jeg bare i svingen her på at venninna mi skal hente meg, sånn at vi kan kjøre til terminalen og videre med tog. Det er meldt 25 grader i Oslo, så det blir veldig, veldig deilig. Sikkert mange som lurer på hvorfor jeg har med en svær bag, men det som var tanken var at vi skal levne den ved Oslo S i en sånn der automatgreie, og så dra rundt og bare shoppe, og så putte liksom poser og sånn opp i baggen, for jeg orker liksom ikke å gå rundt da med poser. Det var ned her. Vi satte på det var ned her. Jo, nei, jo da. Da har vi funnet oss oppbevaringsbokser, vet du. Da skal vi bare paye for sånn hvor mange timer vi skal være her. Så vi kan leie bokser. Nydelig. Shoppe litt mer.
Vi har akkurat shoppet litt. Ja, ikke sant. Og nå er vi sultne, så vi skal dra på noe mat. Vi bare vet ikke hvor. Vi vil ha litt billig mat. Vi vil ikke ha så dyr mat. Så vi må prøve å finne ut av det. Ok, så planen er at vi skal gå tilbake til den der boksen og levere inn de posene her, fordi at det orker ikke å bære på dem. Så smart at vi leide det, ikke sant? Smart, smart. Vi fikk ikke satt inn klærne våre, for da måtte vi avlyse abonnementet, eller hva det var. Så vi bestemte oss for å bare holde posene og få blemmer. Men nå skal vi spise. Det var det som var planen nå. Da har jeg og Tiril akkurat bestilt sånn bowl, et eller annet greier, som vi kunne velge selv. Og i lastet ned appen så fikk vi faktisk 25% rabatt på første greie. Så vi er veldig fornøyd med kuppet vi gjorde der. Vi skal sitte inne her etterpå, men vi må vente på bestillingen at den blir klar, ikke sant? Så den er klar om 13 minutter, og nå er vi sultne. Så vi har kommet i den delen av videoen hvor jeg skal ta opp noen navn. Hvis du ønsker at jeg skal si kanskje ditt navn i min neste video, så må du kommentere under hva du heter, og du har abonnert og liket dagens video. Lykke! Camilla, Ingrid, Viljar og Amalie, Mali, Pia, Ask, Simen og til slutt Ingvild. Planen var egentlig at vi skulle dra til Operahuset, men vi fikk ikke til i Voice-parkesykkerne. For vi skulle egentlig få sånn 30 kroner rabatt, men det skjedde ikke. Vi gjorde noe gærent. Er det en pikkering? Det koker. Jeg skal komme nærmere med han der gardenfyren der. Jeg tør ikke gå nærmere han der. Han er faktisk litt skummel. Men vi fant ut at det er åpent bak slottet her, så vi skal prøve å se hva det er bak slottet, for jeg har aldri vært før. Det var faktisk deilig å komme seg unna litt folk, fordi det er for mange i Karl Johan, vet du. Altså, jeg har aldri vært her før. Det er bak liksom Kongeslottet. Der er Kongeslottet. Og se der borte, der er det sånn bikube-greier, sånn hus til bier, liksom. Så du får fersk honning fra kongehuset. Denne var faktisk skummel. Det er så mange her at det liksom ikke er flaut å vlogge i offentligheten. For du kan bare late som at du er turist, og så gjør det ikke noe, så møter du aldri på de personene her igjen. Så vi går opp igjen, Karl Johan. Jeg må prøve å finne reisegave, fordi mamma bare gleder meg til å få reisegave. Jeg har ikke noe reisegave på meg enda. Så det er jo deilig. Vi bestemte oss for å gå til operan, og det var jo tydeligvis bare rett over her. Det er 2,5 timer til toget vårt går.
det er så varmt å gå opp. Jeg har gått opp der, og det er sånn dritvarmt. Vi har akkurat vært innom en del butikker, og nå skal vi dra tilbake til Oslo S. Nei, Oslo S jo. Og prøve å finne toget vårt og hvor det går. Det er ikke her utgangen her. Åh, her skal vi enda nå. Nei. Som dere forstår, så sliter vi litt. Vi skal ikke her heller. Ok, her. Nå skal vi åpne skap. Oi, norsk, ja. Åpne skap. Da fylte vi opp hele baggen med shopping. Akkurat perfekt bag, det. Ok, nå skal vi gå ut i mellomheden. Bli med. Da endte vi opp på Burger King, sitter her og venter på at toget skal gå klokka 19.39. Klokka er 19.11, så vi venter fortsatt i tålmodighet. Altså, nå er det noen par dager senere. Jeg har kommet hjem fra Oslo og kjøpt litt og shoppet litt og hadde det veldig koselig. Jeg håper uansett du likte dagens video. Gjerne trykk på like-knappen og abonner-knappen for å få deg med fremtidige videoer. Ha det!